Jeg Næmingur i BankNordik, og her kan jeg gjøre til, men alltid dama vel, at arbeide ved boskap i første samfunns. Kvann gjerne det, får jeg nekvar avbjørende fjellbrettar oppgaver, og hette gjør til at det ser spennende å komme til arbeids. Som Næmingur gengi jeg eisen i skolen, og det gjør meg mulig å sammenligne teori og praksis. Det spennende å være Næmingur enn så står en samtale, her det nekvar søkvanlag. Vi slipper en nekv i mest, så som man fyller en mekler til kyn igjen det, og sjølve møte om husabrysser. Sammenholdet mellom oss Næmingur ser oss rundt tutning. Vi vet ikke alle deltene som bansjen i førjen, og vi først i ferien sin egen stuttel. Jeg har en fastan velere, så jeg har alltid omkring å spørre om i visjoner. Det gjør meg trygglega, så jeg får større arbeid så først som jeg minnest. Om vi malrater, ja, så er jeg god mulighet for å flytte meg i samtalen.